Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode med Skrulla og Nugatti. Jeg beklager for at denne her kom litt sent. Den skulle egentlig ut på mandag, men sånn ble det ikke. Og på forhånd beklager at episoden blir litt kort. Det, som jeg snakket om i forrige uke, så går det på tid. Jeg må begynne å forhåndsinnspille mer. Du! Nei! Nei! Ikke lov! Ikke lov. Nei. Nei, nei, nei. Hun irettesatte henne fra badet. Good work. Men vet du hva? Det jeg tenker litt med den serien her, er at fordi jeg har fått litt tilbakemeldinger fra dere om den, og veldig mange er glad for at jeg startet med katter og hunder Let's Play. Og jeg fikk også en Twitter-melding fra en av dere som følger med, om at dere tror at dette kan bli en veldig søt serie. Og det jo veldig tro i hva jeg tenker om den serien her. Jeg tror også at det kan bli en veldig søt serie. Men hva vil dere egentlig ha ut av den serien her? Altså, for eksempel, hvis det opp til meg, så kan vi gjerne kjøre en litt sånn Rags to Riches, at vi da jobber oss opp, for det sånn jeg spiller best. Eller hvordan vil dere ha det her? Altså, hva er det? Ja. Men uansett, fordi jeg begynner nå å kjøre det litt som Life's Riches, at vi jobber oss opp mot en sånn veterinærklinikk, og så bygger om huset her og alt sånt her. Men vi kan for eksempel si at huset, vi har det fra før, så vi trenger ikke å begynne helt fra... Oi. Jeg håper ikke dere hørte om det her alt for godt. Jeg klarte å slå til den tingen som skal gjøre at det ikke blir så veldig sterke S-lyder. Ja. Whatever! Altså, det her bryr ikke dere der om, og dere hørte det sikkert ikke engang. Oi! Ingen kjæledyr er virkelig fryktløse, ikke engang Skrulla. Alle kjæledyr er redd for noe, så følg med dem for å finne ut hva det er. Var du redd for Skrulla? Skrulla, kjære lille deg, er det noe i veien? Hvordan kan jeg hjelpe deg? Skrulla, hva er du redd for? Nei, men herregud, nå... Men jeg lurer litt på hva som er feil med Skrulla her nå. Hva er Skrulla redd for? Er du redd for løk? Skrulla ser ut som hun bare er redd for noe. Hun trenger bare litt tid på å roe seg ned. Kan vi klapp? Og Nugatti sitter i bakgrunnen og bæsjer. Jesus, girl. Kan du gå på do? Er det det... Vil du gå på do? Ja, hun gikk på do. Kan vi få rense opp den her? Rengjør kattedoen, og så må vi fylle på matskåla. Og så... Men jo, det jeg drev å snakke om er at jeg kjører gjerne det, og så får dyra til å løpe ut og hente ting, og maler og alt sånt her. Og så prøve å tjene penger uten å ha en jobb, for jeg tror ikke at de har det per nå. Nei, det har jeg ikke. Og så prøver vi da å fullføre den her. Vi fullførte jo første der, og da skal vi da bli venn med fem dyr. Vi er da venn med Skrulla og Nugatti allerede. For et dyr som følges venn, etter at du har fått forholdet til kjæledyrene opp på et tilfredsstillende nivå, kan du gjøre ting sammen med dem. Tren vekk to tilfeller av dårlig oppførsel. Greit. Kan du... Du kan jo egentlig ta så kjemme bort på sofaen. Åh, nå er jeg spent på hva som skjer. Oh my god! Bjørn! Jeg driter i det der... Oh my god, jeg må bare pause.
Jeg må ha et bilde av deg, det er så søt. Herregud. Elsker den pakka her. Det hadde jeg aldri trodd jeg skulle si. This is cute. Whoop. Det kom også et ønske om at jeg skal adoptere flere dyr. Det kan vi sikkert prøve å få til etter hvert. Kan du rydde opp litt bak her? Ja. Du søte deg. Jeg føler jeg har neglekta Nugatti bitte litt. Hva er det med deg? Stakar! Lek med kattestav. Du blåser det der, da. Herregud, stakar lille pusen min. Det en vaskebjørn, da. Men går under kategori katt. Hva gjør du? Bli sprutet på. Bli sprutet på av hunden. Æsj! Det var søtt, da. Selv om den driver og spruter. Å, oh, herregud, søtt. Å, Jesus Christ, det er så søtt! Bambufa! Du gott det! I rette sett for å hoppe på benk. Hvor lenge skal du være sint? 90 minutter? Herregud. Nugatti har lært seg å ikke hoppe på kjøkkenbenken. Flott, kan vi lære deg å i rette sett for bjeffing? Og så rydder vi opp det her. Bli venn med Supriya og gå tur med hunden. Det kan vi få gjort. Nugatti, du kan få lov til... Åh! Herregud, søtt! Kan få en sim til å ikke gjøre noe sosialt på ett sim-døgn. Kan du... Nei, det kan jeg ikke gjøre. Jeg tenkte om... Jeg kan liksom... Kan ikke du bare gå og jakte litt? Det gikk ikke. Kan du da, hun begynner å bli trøtt, klokka er bare 1:30, så det er litt tidlig å... herregud, da spiser jeg helt. Det er litt tidlig å gå og legge seg. Men kan vi, kjæledyrstyle, gå tur, gå en lang tur. Trodde hun hadde lært seg å ikke hoppe opp på benkene, men det er tydeligvis ikke. Oi, skrullet er skikkelig møkket da. Der er hun der dama vil bli... Uuuup! Don't move! Vær begeistret for katter. Kan du komme tilbake? Spør om jobb. Hun er hjemme der, det. Kan vi... Ja. Du, Nugatti! Nei! Slem pus. Jeg får ikke lov til å gjøre det, det er greit. Men vi må gå og få gitt Nugatti et bad. Nei, Skrulla. Å, herregud, nå begynner navnet her å gå sur på meg allerede. Og så skal vi se om vi finner noen sånne fugler eller noe sånt nå ute her. Der, men de kan vi ikke
ta kan du kommandere til å jage fugler, nougatti. Og så kan du kreve kjæledyrtreningsferdighet på nivå 3, så kan vi ikke gjøre det. Det noe mer? Nei, må kjæledyrsferdigheter nummer 3. Ja, men da det vel ikke noe mer. Der løper skrulla av gårde! Herregud, nougatti! Det litt treg. Hvor fikk du den fuglen derfra? Fordi alle fuglene stakk av. Run, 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 run! Run as fast as you can. Nei, jeg skal ikke begynne å synge. Jeg lover. Den store humorfestivalen i byen. Kan vi gå og se hva du fanget til meg? Elin har funnet en haug med fjær, en fingerfjær, en hegrefjær og en papegøyefjær. Det er vel noe sånt noe med noen sånne kolleksjoner og sånt, så får du penger ut ifra det. Hva det her for noe? Mystisk eske. Gratulerer med begynnelsen på elementsamlingen din. Hvis du vil vise frem samlingen, kan du skaffe deg en elementmonter. Og vi har funnet en volenton. Men skal vi se, det den her notatbok? Det ikke noe på? Det ikke noe mulighet for å kunne se hvordan jeg legger den i forhold til samlinger? Det den her? Det det, vet du. Skal vi se om vi finner fjær 3 av 12. Altså. Så vi må bare fortsette å be. Åh! Kult! Åh, nå skulle jeg ønske jeg hadde den der modden, sånn at jeg kan styre dyra. Men det har jeg ikke, så da blir det sånn det her blir. Oi, stinker maten. Kanskje vi skal prøve å få en sånn der tidsbasert type stempel da, sånn at den slipper ned mat, sånn at det da ikke blir dårlig. Det vil vi jo ikke ha noe av. Altså, jeg vil ikke spise dårlig mat, og jeg vil ikke tvinge dyra mine noe dårlig mat. Kjeldyr, mat, kan vi ta en av den, og så fjerner vi den, og så setter vi den dit, og så fjerner vi den, og så tar vi en blå. Nei, jeg vil egentlig ha to av dem, da. Det ikke noen flere farger? Nei, greit. Det skal jo være det. Hvorfor funker ikke den knappen her, da? Sånn. Og så kanskje vi skal ta den bæsjomatikken der. Hvis det tissefjern skattedo. Og bæsjomatik. Fyll alle matskårene. Kan jeg fylle den der også? Yes, det kan jeg. Fyll, fyll. Og bestem hver sjette time. Det høres greit ut. Sånn, og så kan du ta og rengjøre den kattedoen. Og så glemte jeg å kjøpe stafeli til meg selv, for det trenger jeg for å kunne male litt, sånn at vi får penger. Aktiviteter, ferdigheter, og så husker jeg aldri hvor jeg finner den. Der den der, vet du. Setter vi den der, og så begynner vi å male litt nå. Kan du ta klassisk lite? Det er jo helt stupmørt over da. Men jeg tror ikke at hun ble ferdig med, fordi hun er stuptrøtt. Jeg tror kanskje at vi må fortsette med det her en senere gang, fordi jeg må... Jeg har litt begrenset med tid, som sagt, så som jeg sa innledningsvis i denne episoden her, så blir den litt kortere enn vanlig. Men til gjengjeld så vil det da komme litt flere katter og hunder videoer den uka her. I den form av at jeg prøver meg på Random Genetic Challenge med både katter og hunder. Så
Gleder dere til det, og så er det snart desember, og det betyr julekalender! Så jeg minner om at jeg vil ha masse spørsmål, jeg har allerede fått en god del, men jeg vil svare på så mye, så kom med spørsmål, ingen spørsmål er dumme, ingen vil bli nevnt med navn, fordi det her vil bli anonymt, så still spørsmål, enten da send det til meg under i kommentarfeltet under her, eller så skriver du en melding til meg, det får du gjort under om, tror jeg. Jeg er litt usikker på det, for det er ikke så mange som sender meldinger via YouTube, de fleste sender via Facebook eller Snapchat, og det også er de to andre alternativene dine, da Facebook, enten da via Facebook-siden min, eller så kan dere også skrive til meg privat, men helst ikke gjør det, fordi jeg vil helst prøve å ha det samlet. Eller så er det da Snapchat. Så jeg gleder meg til å høre fra deg, og så ses igjen senere. Ha det bra, og så ikke glem å subscribe hvis du liker det jeg legger ut. Ha det bra!